Ja, nå befinner jeg meg inne i tjukkeste granskogen. Jeg er i Nordreisa, Nord-Troms. 500 høydemeter jeg skal gjøre unna. Da jeg kommer opp på et vann oppe på fjellet. Det er meldt bra vær nå fram mot helga. Jeg har med isbår. Jeg skal se om jeg klarer å lure noe røye. Det er mye hard jobbing før man kommer seg opp. Jeg skal bare prøve å gå rett over. Jeg må ta skien. Da har jeg gått 1,5 kilometer, 100 høydemeter. Det er mange barflekker. Masse åpne bekker. Mye råtten snø. Men det går nå oppover. Det blir sikkert mer stabilt lenger oppe. Men denne sneen her signer på siste verset. Da har jeg endelig kommet meg over lenger opp i høyden her og ferdig med skogen og alle de her små bekkene. Og sneen er jo også en del bedre her. Hardere føre, bedre å gå på. Så her er jo sola skinner jo, og det er helt nydelig, vindstille. Jeg er spent å se her over den toppen der, om vi ser innover vidda. Ja, nå begynner det å bli bra utsikt. Jeg har gått snart i 3 timer. Ikke så veldig langt igjen. Nedover Reisadalen. Halv time, 3 kvarter igjen, tipper jeg. Jeg er endelig kommet fram til Røyevannet. Jeg står midt utpå her, så jeg har gått 10,5 kilometer. Brukte 4,5 timer. Klokka er nå 9:30 på kvelden. Så nå er det å få opp teltet og lage seg noe mat. Ja, ganske fint lys der borte. Få i gang litt varme her i teltet. Det var kaldt ute. Den bråker jo ganske mye, denne primusen. Men det er god primus. Eller primus, vet ikke hva jeg skal kalle det for. Bensinbrenner. Og nå er det ytrefilet her. Skal det bli godt med mat. Klokka er jo bort. Det er 10:30 snart. Så, nei da. Jeg har installert meg her i teltet. Det er fint. God plass. For en gang skyld har jeg et sånt stort telt med meg. Stort fortelt og god plass her. Det skal bli fint. I morgen blir det fisking.
Ja, nå skrur vi opp det her. Nå er det matlaging. Det var så vidt jeg kom igjennom. Måtte pakke bort isen her for å komme lenger ned. Det gikk så vidt. Her, ja. Det er isfiske. Nå har jeg fisket i 2 timer. Ikke et napp. Men sånn er det på fjellet. Man er aldri garantert fisk. Men jeg hadde håpet jeg skulle få en fisk i hvert fall, så jeg kunne steike den til middag. Ja, nei, det er jo enda mange timer igjen, så det blir kanskje en pause nå, og så mer fisking i ettermiddag, kveld, morgen tidlig. Det er bare å være tålmodig. Været er jo fantastisk. Vindstille og sol. Helt nydelig her oppe. Det var noen regn som gikk her i går. Så er det ingen i dag. Ellers så hørte jeg en måse her i morges. 4 kråker. Nei, det var 3 kråker som fløy forbi nå. Kvarter siden. Det er det som har vært av liv. Jeg håper på litt fiskeliv nå snart, så hadde jeg vært fornøyd. Nå er det tid for litt lunsj her. Hvis ikke det blir noe fisk, så må jeg ha litt tørka hjortekjøtt. Og så har jeg kjøpt reker som har som agn til fiske. Men det ser ut som jeg får til overs en god del her, så det er bare å steike. Jeg prøver å steike reker. Blande det med tørrkjøttet. Da er det fisk. Oi, oi, oi. Å, kom igjen. Kom igjen. Ja da! Ja da! Ai, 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 ai. Herlig! Her ble det en fin røye, hæ? Ai, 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 middagen er sikret. Nydelig den her. Halvt kilo kanskje. Ja, jeg er fornøyd. Jeg er fornøyd. Da legger vi dit. Suverent.
Yes. Ja, det er middagen sikret. Det er jeg mest fornøyd med. Ja, men det går jo selvfølgelig an å få en til. Jeg legger på litt reke. Sånn. Og så en til. Ja. Jeg var litt tålmodig, så gikk det. Jeg begynte å fabulere om jeg skulle gå lenger bortover og prøve en annen plass, men jeg tror ikke jeg trenger det. Det er det samme kommer ned, tror jeg. Nei, jeg hiver den ut igjen. Gå inn og steke fisken. Jeg skal bare legge i tilfelle det blir på. Her er altså fisken, ja. Det ble en bra middag. Det er artig å få det en til, kanskje litt større, men det her får duge. Her har vi snabler. Nå har jeg fisket ganske mange timer i dag. Klokka er nå 7:30. Så billig kveldsfiske. Det var ikke veldig bitevill i denne røya. Men jeg har nå fått en i hvert fall. Nå har jeg en her. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Den var ikke så stor. Det ble en liten røye. Frokost i morgen, tenker jeg. Ja. En liten. Det er en ensom bjørk der som jeg hadde håpet at jeg skulle få noe sol i kveld, men det skyer helt til nå. Jeg skal ta meg en tur opp i siden der og bare kikke.
Ja, det er bare en helt fantastisk dag det her. Vindstille. Nesten skyfritt så er det blitt. Jeg tar meg en tur til den nærmeste toppen her. Karavari. 927 meter. Prøv å få litt utsikt. Ja, det er en fin dag i dag. Jeg fisket litt i morges. Det var ingenting å få. Klokka er bare 8. Det skal bli bra varmt i dag. Det er helt nydelig. Det blir uansett min siste dag her. Jeg går ned litt sånn ut på dagen. For en fin varde det var her. Jeg hadde ikke ventet å finne en så fin varde. En kjempestor varde. 926 meters høyde tror jeg det var på. Her er jo utsikten oppover Reisadalen. Østover vidda. Nedover Reisadalen. Og den veien er det jo mot Kåfjord og Halti er der bak. Der blir jo innover mot Finland. Ja, det var flott her. Jeg tror faktisk jeg tror ikke det er rein som har gått her. Det ser ut som det er jerven. Den har gått her. Den har hoppet ned fra Varden faktisk, ser det ut som. Sporene har landet der. Og her har den drevet og gravet litt. Og så fortsetter sporene hitover. Eller den har kommet derfra. Muligens gått begge veier. Tipper det er jerven som har gått her.
Den lille fisken jeg fikk i går. Den tar jeg til lunsj. Jeg fikk jo ingenting her når jeg kom etter skituren. Jeg satt hun der nesten en time. Så jeg steker denne fisken, spis. Jeg tror jeg pakker sammen og bare går ned. Skya helt over nå, altså. Muligens at godværet er over. Ja, ikke så ille det her. Ja, se der. Det var pulken pakka. Klar til å gå nedover. Skyer jo helt til nå, så det passer jo bra. Nei, men da er det bare å kurse nedover. Et par timer kanskje, 2,5 timer. Så er jeg nede med bilen.